Norge er et av verdens beste land å bo i. Er det riktig, som mange hevder, at inntektene fra olje og gass har bidratt til dette? Hver fjerde krone i statsbudsjettet kommer fra olje- og gassnæringen. Hva betyr egentlig det? Og hvordan ville landet vårt sett ut uten disse verdiene? Måtte vi stenge barnehager? Dersom en fjerdedel av inntektene på statsbudsjettet forsvant, ville det påvirke sykehustilbudet? Og hva med eldreomsorgen? Vil vi kunne nyte det gode liv som pensjonist hvis vi får vesentlig mindre i pensjon? Uansett bakgrunn har alle i Norge i utgangspunktet samme mulighet til å studere. Vil vi klare å beholde dette gode hvis politikerne må kutte hardt i budsjettet? Vi er heldige som bor i Norge, og vi tar mye for gitt. Måten vi så langt har forvaltet ressursene våre på, har gitt oss gode som er få andre land forunt. Enten man er for olje og gass eller ikke, så produserer Norge energi verden trenger. Og verdiene næringen skaper betyr mye for oss alle hver eneste dag. Det er det norske folk som eier olje- og gassressursene. Det er vi som må bestemme hvordan vi også i morgen forvalter disse verdiene.